Yes. Vi har nettopp da innført begrepet her med at stemmer en funksjon. Han sånn. Og alt ettersom hva størrelsen på matrisen er, altså Marit ganger Nils, betyr det hvor stor er, hvor lang er x-ene mine, og hvor lange y-ene er som kommer ut. X-en den har høyde Nils, og y-en har høyde Marit. Når vi skriver y er lik a ganger x. Vi så nettopp et eksempel da, på hvordan vi kan uttrykke for eksempel totalpris, CO2-utslipp, SO2-utslipp, som funksjon av hvor mye køl vi brenner type A og type B. Det er en måte en sånn funksjon kan dukke opp på. En annen poeng for å koble dette funksjonsbegrepet mot det vi har sett på tidligere, er ligningssystem. Det tilsvarer på en måte akkurat det samme som at vi har, vi har en funksjon, og så kjenner vi funksjonsverdien. Så skal vi finne x-en som ga den funksjonsverdien. Sånn er jo egentlig et ligningssystem også. Hvis vi tenker på a ganger x til å definere en funksjon y, så det er sånn at vi kjenner da funksjonsverdien og skal finne den x-en eller dem x-ene som ga den funksjonsverdien. Dersom b-en ikke er med i verdimengden til funksjonen, så har ikke ligningssystemet noen løsning. Så sånn går det an å tenke også nå. Akkurat som hvis vi holder på med reelle tall, x i annen lik minus 1. Siden minus 1 ikke er med i verdimengden, så har ikke ligningene noen løsning da, så lenge vi holder oss til reelle tall. Tilsvarende på en måte her også. Så lenge b-en da ikke er med i verdimengden, så får vi ikke en løsning. Er b-en med i verdimengden, så får vi løsning. Det gjør vi. Og så videre. Så det å tenke på det som funksjon, det kan være ganske nyttig. Vi skal fortsette å gjøre det, men vi skal ta en litt annen vinkling på det nå. Vi skal definere noe som heter for lineærtransformasjoner. Dere må bære litt over med meg en liten stund nå, så kan jeg virke litt sånn abstrakt og sånt til det her. Men vi skal se at det betaler seg ganske snart. Vi skal finne ut noen artige ting. I praksis, når vi holder på med lineærtransformasjoner, så skal definisjonsmengden vår være Rn, og codomain, kaller jeg, skal være Rm for en eller annen Nils og en eller annen Marit. Men la oss prøve, og vi vet at dette er da et vektorrom der vi kan legge sammen to elementer og få et ny vektor. Vi kan gange en vektor med et tall og få en ny vektor. Det har vi ikke snakket så mye om, vi har snakket litt om det, om vektorrom. Men vi skal ta det litt generelt nå. Formulere det litt abstrakt. Husk på at det skulle egentlig være et vektorrom over R, hvis vi skal formulere oss helt presist. Går an å ha vektorrom over C, over de komplekse tallene for eksempel. Men foreløpig så er vi ikke så nøye på det, vi kaller det bare vektorrom. Så hvis vi har to vektorrom, for eksempel Rn og Rm, da er funksjonen kan vi tenke oss en funksjon
fra V bruker vi inn i W. Dette er en sånn språkbruk som er vanlig. Vi snakker om en funksjon definert på eller fra et rom og inn i et rom. Du kan gjerne visualisere det sånn. Funksjonsbegrepet på viset der, at vi plukker et medlem av V, bruker T på den, og ut så kommer et medlem av W. Og det skriver vi gjerne sånn. T kolon, dette er en skrivemåte, V pil W. T går fra V og inn i W. Hva er funksjonen? En lineær transformasjon. Hvis jeg tror jeg må stryke ut. Nå må jeg prøve å skru på abstrakte hodet vårt. Vi har vektorrom, definisjonsmengde, W, codomain, T av en er funksjonsverdi. Hvis i matte 2, for eksempel, så har dere drevet dere plenty med sånne funksjoner. For eksempel funksjoner 3 variabler kan vi tenke på som en funksjon som starter i R3. Og hvis vi får en vanlig funksjonsverdi i et tall, så er det R1. Der er det alt mulig rare, stygge funksjoner, x i annen pluss i annen, og bla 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 bla. Her til gjengjeld, her har vi store definisjonsmengder, og store verdimengder. Men til gjengjeld så ser vi på bare enkle funksjoner. Sånne som er lineære. Det pinner det ikke så veldig mange. Er det ikke. Men allikevel så er det mange nok til at de omfatter masse, masse, masse interessante eksempler. Er det. Vi skal om ikke så lenge se at vi kan gjøre noe som er litt artig med det her. Ta noen eksempler på lineær transformasjon. Vi kan ha en T som går fra R3 inn i R2. I stedet for å skrive ned hva den er, så tegner vi hva den er. Dette er den såkalte ortogonale projeksjon av x med i x i planen. Det er en fin funksjon. Starter med en vektor i R3, og så tar vi skyggebildet av en vinkelrett ned i XY-planet. Fremmedordet for den er en ortogonal vinkelrett projeksjon. Projeksjon, det er skyggebildet, liksom. Det er en fin funksjon. Er en linjær da, tror jeg? Tja, vi kan jo sjekke. Så vi tenker oss litt om. La oss bare prøve å resonere sånn grafisk.
dersom jeg har si at ja, kanskje litt kort den pluss V. hvis jeg tar skyggebildet først av U og V. Ned i XY-planet. Og så legge sammen. Da regner jeg ut det her. Ja, hva blir det da? Noe sånt noe. Så der T av U pluss T av V. Da er det vel rimelig åpenbart at hvis jeg i stedet regner ut det her, nemlig å addere først U og V, og så tar skyggebildet, så kommer vi til samme plassen. Vet du hva? Tenk dere hva vi egentlig gjør. Legg sammen vektorer, og så skyggebildet, eller tar skyggebildet hver, og så legg sammen. Får vi samme svaret. Det er lett å vise med komponenter. Så her T av U pluss T av V, lik T av U pluss T av V. Så det går i boks. Hva med T av C av V? Og det er nesten så leser jeg ut. Hvis jeg forlenger en vektor først, og så tar skyggebildet med XY-planet, så blir det samme som å ta først projeksjonen, og så forlenge den med samme scenen. Det bør også være relativt opplagt. Gjør det. Så, den funksjonen her, den har den fine egenskapen at den er lineær. Altså at det er en lineær transformasjon. Så, dette er en jaha, og så what? Vel, det viser seg det ganske riktig at vi kan demonstrere at det noe er en lineær transformasjon. Skal jeg skrive en som ikke er en lineær transformasjon, da? For eksempel hvis jeg har en vektor i, ja, la oss ta noe annet, C. Forskjellig fra nullvektor. Et eller annet vektorrom. Og så definerer vi T av X. Så hva er det der? For å gitt en annen C-vektor, så er funksjonsverdien rett og slett å legge til den C-vektoren. Den der ser jo fryktelig enkel ut da, sånn at den er kanskje linjær den, men det er den ikke. For hvis jeg tar T av U pluss V, for eksempel, så får jeg jo da U pluss V pluss C, vel? Bare legg til C. Mens tar jeg T av U pluss T av V, så blir det der. Så da får vi forskjellig svaghet. Så lenge da den C-en ikke er null da. Så den her er ikke en lineær transformasjon. Vi er veldig nærme igjen, da.
vi har andre eksempler, for eksempel ja, nå har vi ikke definert lengde her da enda. I foregripe idretten skal man litt, ja, vi kaller det bare lengden i annen. Så tenker jeg på vektorer i R2 og R3, så går det bra. Den er heller ikke linjær. For eksempel hvis jeg tar T ganger C av X, så får jeg vel C i annen gange den. Og det forskjellig fra dere. Fordi gange en vektor med C, så vil jo lengden i annen ganges med C i annen. Og da ser vi det at funksjonsverdien til C gange X er ikke lik funksjonsverdien til X gange C. Så heller ikke linjær. Jeg skal bare transe for transformasjon. Så det er sånne, det er ikke så mange funksjoner som er linjær, strengt talt. Kanskje vi kan finne en hel palle av den? Jo, jeg skal finne en hel palle av den. La oss se på... Vi starter med en M gange N-matrise. Da lager vi oss en funksjon. Som vi så vidt har sett på tidligere da. At funksjonsverdien er den matrisa gange vektoren X. Det er en fin funksjon. Den spiser vektorer i Rn, X-vektor. Og produsere vektorer i Rm-hjørn. Så dette er en fin funksjon fra Rn og inn i Rm. Vi har nettopp vist at det er gang med en matrise fra venstre mot en cellevektor. Det er pinnende linjært. Vi har visst. Med en matrise, det er linjært og tilsvarende. Den der. Så da har vi plutselig en hel palle med forskjellige linjær transformasjon. Enhver matrise definerer en linjær transformasjon. Gjør den. Så linjær transformasjoner, viktig er det. Vi skal nå snu dette her helt på hodet, og vi skal bevise noe straks. At enhver linjær transformasjon i prinsippet kan skrives som en matrise gange en vektor. Det finnes ikke noen andre linjær transformasjoner enn dem som er bestemt av matriser i en forstand. Så la oss ta en liten titt på det. Det er litt snacksy.
En hver lineær transformasjon, der kan vi assosiere en matrise, viser det seg. For eksempel projeksjonen vi nettopp så, som var lineær. Den har en matrise som beskriver den. Så la oss se hvordan vi kan bruke det her. Men først skal vi se på noe som heter standardbasis. Vi har enda ikke innført fremmedordet basis. Det drøyer vi litt med. Det har noe med lineær uavhengighet og bla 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 og sånt her. Og her mer en notasjon. Vi skal reservere bokstavene E1-vektor, E2-vektor, så videre. Og så det ikke noe annet at vi setter navn på dere vektorene der. I R3 så jo det første aksen. Så rett og slett den som ligger langs koordinataksene der og har lengde 1. Og generelt i RN da, så det bare hvem der andre er. Det som litt kjekt da, at det gir oss en måte å skrive. Vektorer på, som litt sånn annerledes enn jeg vant til. Vi kan skrive en vektor x som en lineær kombinasjon av de standard basisvektorene. Kan vi. Så kommer det som er litt artig. Sett at vi har en lineær transformasjon. Som er en funksjon, ikke sant? Med funksjonsverdier og så videre. La T. Ja, vi skal ha en liten overskrift her også. Matrisa. Så, nå tar vi utgangspunkt i en lineær transformasjon. Fra Rn inn i Rm. For eksempel den ortogonale projeksjonen vi så på i sted, som var en fin lineær transformasjon. Da så jeg skal ta en eller annen funksjonsverdi. Så vet jeg at jeg kan jo skrive x-vektoren min sånn. Kan jeg. Så kommer det geniale. Siden T er en lineær transformasjon, så hvis jeg kaller den for U, og den får vi, så ser jeg at jeg kan ta t av den, pluss t av den. Og igjen da, t av v kan jeg igjen dele opp og få den alene,
Så jeg kan bruke denne regelen her. En minus en gang her. Og få delt opp dette inn I en sånn ledd. Ja, dette såpass greit at jeg stryker ut. Og så kan vi flytte alle konstantene utenfor. Kan ikke det? Så det funksjonsverdien til x. Men dersken dette, det jo pinade definisjonen på en matrise gange en vektor der. Første søyle, det funksjonsverdien til e1. Andre søyle funksjonsverdien til e2. N-te søyle funksjonsverdien til en. Og så kommer den x-en der. Dersken. Så hvis jeg har en linjetransformasjon fra Rn til Rm, så funksjonsverdien min alltid gitt som en matrise gange x. Og hvilken matrise? Jo, det den matrisen hvor vi planter funksjonsverdien til e1 opp til en, som søyla. Så enhver linjetransformasjon ikke noe annet enn en matrise gange en vektor. Så har jeg en linjetransformasjon, så vet jeg at da ligger det lurking matrix behind en plass. Da ligger det en matrise lure der. Gjør det. Og hvilken matrise? Jo, det den matrisen som har funksjonsverdiene til E1, E2 og E3 og opp til En som søyler. Så, gitt. Lintrans. Så finns det, så det en m gange n matrise. Slik at funksjonsverdien til x a gange x. Snedig. Så det ikke noe flere linjetransformasjoner enn det matriser, og vice versa. Den det samme. Skal vi ta et artig eksempel? Da? La oss ta noe som går litt på tv-spill og sånt. La oss se på rotasjoner I planen I første omgang. Skal vi se det at det å være en linjærtransformasjon faktisk ganske sånn nyttig egenskap å sette fingeren på.
En annen funksjon vi kan tenke oss fra, jeg kaller en T med indeks tette her. Det å rotere en vektor tetta grader eller radianer. Rett og slett. Fin funksjon det. Inn så trykker vi x-en, og ut så kommer funksjonsverdien, den roterte vektoren. Den vel temmelig linjær, enig ikke da? Du ser på aller enkleste, så det jo t av cx. Om jeg forlenger en vektor og så roterer en, eller roterer en først og så forlenger en, så får jeg samme svar, ikke sant? Det var litt noe big deal. Hva med, la oss ta en litt større tegning her nå. Hvis vi har U og V her, så det vel U pluss V der, cirka. Hvis jeg roterer vektorene først, U og V, og så legger dem sammen, hva blir det? Jo, si at for U der da, og V der. Så her er T av U, T av V, T av U pluss T av V, det ligger der. Da har vi rotert et godt stykke, har vi ikke det? Og da skal det være litt så mye til for å skjønne at om jeg la sammen først og så rotert, eller roterer først og så legger sammen, så får vi samme svar. Så den her roteres til den. Igjen så bare vifter jeg litt på armene, men det er såpass intuitivt at vi kjøper at rotasjon har den egenskapen her. Ergo så er rotasjon en lineær transformasjon, og vi har en matrise. La oss finne den. Så det å rotere da, det er da vet jeg at det er en matrise som er funksjonsverdien til å rotere første standardbasisvektor, rotere andre standardbasisvektor, ganger x. Sånn er alle linjetransformasjoner. Vi finner matriser, rett og slett, og parker funksjonsverdiene til standardbasisvektorene som saver. Kaller vi for a teta ganger x. Vi har med den tetaen hele tiden, for det er en fri parameter her som vi ønsker å ha med. Ja, hva er funksjonsverdiene til første og andre standardbasisvektor da? Ikke så vanskelig det. Det er det som er litt herlig med dette her, vet du, at alle mulige rotasjoner av alt mulig rart, det er nok å finne rotasjonen til to vektorer. Så har vi hele suppa. Det hjelper med matrisemultiplikasjon. Det er litt kult. Så hvis vi roterer den, tette radianer, eller grader, eller whatever. Så, da er det vel en enkel trekantregning vel, at første komponenten, det er kosinus tette. Andre komponenten, sinus tette.
Så matrisen min A. Jeg har cosinus theta, sinus theta som første celle. Og så roterer vi, la oss ta en ny tegning på den da. Skal vi rotere E2? Like langt. Vi så det at den lengden her, som sinus, den finner vi igjen her. Bare med minustegn foran. Så første komponent i den andre cellen, det blir minus sinus theta. Lengden her finner vi igjen borti der som cosinus theta. Her er nå positiv. Ja, så sånn ser rotasjonsmatrisen ut. Og det utleder vi bare på grunnlag av at rotasjon er linjært, og at enhver linjær transformasjon har vi en matrise assosiert med, og vi vet også hvordan vi skal finne den matrisen. Gjør vi. Så la oss se litt på denne rotasjonsmatrisen. Altså, det å rotere theta da. Er gitt ved matrisemultiplikasjon, der den matrisa er gitt. For eksempel, hva det for noe? Velger theta lik pi halve, roterer 90 grader. Da er cosinus 0 var, sinus 1. Så den matrisen der, den roterer en vektor 90 grader i positiv retning. Gjør den. Vi kan sette inn forskjellige ting her. Det som kanskje er litt mer interessant da, det er at vi kan nå utlede formen for sinus og cosinus til en sum av to vinkler, hvis vi vil. Enkelt og greit. Fordi, hvis jeg roterer med theta 2, den vektoren her, så jeg tar en vektor, først roterer en theta 1, og så roterer en theta 2, da vet vi jo det at dette er det samme som å rotere. Dette er 1 pluss dette er 2. Eller uttrykt med matrisa. Matrisa A, dette er 2 på... Så regner ut det der, så får vi cosinus og sinus til en sum av to vinkler. Formelen for det. Foreløpig så har ikke vi tenkt så mye på cosinus. Vi skal en gang to sånne matriser sammen. Her gjør vi strengt talt ikke det, fordi at, legg merke til her, hvis jeg tenker på parentesen her, så produserer jeg først en seilevektor her. Så tar jeg den seilevektoren en gang igjen, eller den matrisen en gang i den seilevektoren. Men jeg vet at faktisk det sammen, så skal dette virke som en matrise som roterer theta 1 pluss theta 2. Skal vi regne litt på det, kanskje? La oss prøve å gjøre det. Altså A theta 1 pluss theta 2, hvordan ser den ut?
Den ser sånn ut. La oss prøve å regne ut hva effekten av denne blir. Det blir litt grann sånn småregning her da. La oss regne ut den først. Takk ikke mer. Bare en bittelite to sekunder, så det egentlig er at helligbrødet går over tida. Ikke bra. Får vi det der. Og hvis vi da bruker den matrisen her igjen, på den cellevektoren her, så får vi effekten av å rotere to ganger. Og da ser vi at vi vil kjempe å få dukke opp noe... Sør den at det ikke rakk den. Det er bare hjelpferdig, eller? Ingen smid. Nei, vi får ta det neste gang. Ok, vi gir oss.